Når vi strikker, så må vi begynne med å legge opp. Da tar vi en troende. Vi starter med å lage en løkke, så vi fører inn på pinnen. Vi tar kortenden, legger den siden her, inn med pekefinger og tommel mellom trådene. Holder fast trådene der. Dette synes jeg er den enkleste måten og greiste måten å legge opp på. Så starter vi. Under trådenden på tommelen. Under trådenden på pekefingeren. Ut gjennom løkken. Og da har vi en maske. Under trådenden på tommelen. Under trådenden på pekefingeren. Og ut gjennom masken. Under her. Under her. Og ut. Under her. Under her. Og ut. Pass på å ikke stramme for mye, for maskene skal gli lett over pinnen. Vi tar altså tommel og pekefinger inn mellom trådene, under tommelen, under pekefingeren, ut gjennom hullet. Og sånn fortsetter vi helt til vi har nok masker.